Hallo! Nå skal jeg vise temmelig kjapt hvordan du kommer i gang med Google Rekneark. Det som er spesielt med Google Rekneark, akkurat sånn som Google dokumenter og forskjellige andre, er at alt foregår via internett. Det er ingenting som skal installeres på en PC eller noe sånt. Og det er veldig greit. Du går inn på en nettleser, og så går du inn på google.no for eksempel. Og da ser du oppe i hjørnet her at du må logge deg på der. Hvis det står logg på, så må du logge på, da med en elevbruker gjerne. Der er min skolebruker. Og det enkleste er å ta på menyen her. Og så finner du Rekneark. Da kommer du hit. Og for å starte et nytt Rekneark da, så klikker du på start et nytt et, og her er du i gang umiddelbart. Da er det bare å begynne å rekne egentlig i reknearket. Og gjør det du trenger. Du kan gi deg et navn her. For eksempel hvis det er oppgave 1.15, kan du gi deg den navn. Og det er akkurat sånn som et tekstdokument, så blir alle endringer som det er, alt du gjør, det blir lagret automatisk. Så du trenger ikke å lagre det her noen plass. Så, hvor hamner det da, når det blir lagret? Jo, det er inne på din Google Disk. Den finner du hvis du går, for eksempel på den samme menyen her, kan gå ut igjen. Samme menyen her, kan du gå på Disk. Og da kommer du inn på oversiktet her. Min disk skal du ha her. Og der hamner automatisk det reknearket som du åpner opp. Her ligger den reknearket som jeg nettopp startet på, som jeg kalte oppgave 1.15. Da hamner den her automatisk. Når jeg går inn på den, da ser du at ting er lagret her. Alt det som jeg gjorde i sted, uten at det er trygt å lagre noen plass. Det skjer automatisk. Veldig greit. En annen ting som er lurt, det er hvis du er inne på min disk her. Det er der som kun du har tilgang. Der som du har dine lagret ting. Da har du sikkert, i alle fall hvis du er lur, opprettet flere mapper her inne. Gjerne en mappe for hvert fag. Kjempelurt. Da kan du for eksempel når du er her, trykke på ny. Mappe. Nå skal jeg ta vekk meg selv litt, så ikke kommer jeg veien. Kan du kalle den mappa for matematikk, for eksempel. Og da ligger den der. Hvis du går inn på den mappa da, nå er den tom forløpig. Hvis du da trykker på ny, eller du kan bare høyreklikke her med, det er det aller enkleste kanskje. Ny Google Rekneark. Da kommer du automatisk inn på et rekneark, sånn som i sted. Og så hamner det automatisk i denne mappa som heter matematikk, så da hamner det der du skal ha det. Det er det aller enkleste egentlig. Hvis ikke så må du gå inn på denne her min disk, og så hamner det mange sånne enkeltdokument her, og da må du drive og sortere og rydde det senere. Det er enklere å gå inn på den mappa som heter matematikk, og så åpne, og høyre klikker der, og så åpner et nytt rekneark, for da hamner det der automatisk. Skal vi teste. Så kaller jeg det bare for test. Og så når jeg er ferdig med det, lukk, bare kryss ut, og da ligger det der. Kjempeenkelt. Akkurat hva du gjør inni reknearket, det blir i neste video. Lykke til!